stoppe nå. TV-en er her. Her borte skal vi lage til selve søylen, og Svensen, kan du bære bort den? Den rundingen der er 1 meter og 16,5 centimeter i diameter. Den skal ligge nøyaktig i det firkantkrysset der. Og det er da, den søylen da skal stå nesten opp til taket. Svensen, kan du ta den der pinnen der? Nå skal Svensen demonstrere hvor høy denne søylen blir da. Vi har 3 sånne søyler, og vi vil ha 4 platåer oppover der vi plasserer inn TV-kameraene. TV-kameraene vil, det blir 12 kameraer. Og det blir 3 monitorer til hver film. Sånn at du kan da gå rundt søylen og se på de forskjellige. Og så vil det da i tillegg være 3 telefoner som er linet opp her. Og når du tar av en telefon, så hører du 1 lydspor. Det er en av de filmene. Og da, teoretisk, så trenger du da 4 timer på å komme gjennom utstillingen. Og det har jeg for så vidt konkludert med at det er det ingen som gjør. Det har ikke folk tid til nå om dagen. De burde gjort det, det er bare godbiter. Men, ja, det er stort sett søylen. Søylen skal da oppå der ha et tak, sånn at hvis det begynner å regne, så drypper du på siden. I tillegg så bager seg der, så hvis du kanskje kunne vært med her. Her skal vi da ha en svært filmlærrett, og så skal vi vise film med en sånn videoprosjektor, sånn at du kan sitte her i salen og så se på TV på et stort lærrett. Og innimellom der så skal det da også komme en del direkteoverføringer fra Sola blant annet. Og inn her. Ja, jeg tror det. Det er røde lyset der, hva betyr det? Ja. Vi begynner nå, da. Her, dette, i denne delen av galleriet så har vi den andre. Utstillingen er todelt da. Her skal vi line opp et svært lærrett. På det lærrettet skal vi vise en del for han til å holde kjeft. Det er opptak, Svensson. Du må disiplinere. Ja, det er min assistent. Hold kjeft. Ok, en gang til. Da må du se kameraet går sånn at de vet. Sier du det? I denne delen av lokalet så skal vi ha et svært filmlærrett som vi skal prosjektere TV-bilder på. Vi skal koble oss til det kabelnettet som er her i byen, og vi kan velge mellom ca. 50 forskjellige TV-stasjoner, så kan vi sitte og se på det på lærrettet. En av de stasjonene vil hver dag kl. 16 være eksil TV-kanalen, og da vil vi vise produksjoner som er gjort av meg og Svensen, assistenten min, og de vil da bli direkte overført fra Jæren og inn her på lærrettet. Det er egentlig den, på en måte, en sånn hoveddel av utstillingen da, dette her. Og du blir anledning for publikum da å sitte og se på dette her. Jeg kommer opp her og ser på kabel-TV. Ja,
Her i denne delen av galleriet så skal vi da henge opp et svært filmlerret der vi skal prosjektere TV-bilder. Og det blir da anledning for publikum til å sette seg ned her og sitte og se på TV. Ja. Så nå... Ja. Vi tar bare med det vi vil ha. Ja. Jeg er med i en gruppe kunstnere. Gutt. Bildene Kunstnernes Forening i Rogaland har arrangert Bildende Kunstners Forening i Rogaland har hyret meg til å lage en utstilling her oppe på galleriet. Samtidig som jeg skal filme en del andre prosjekter som foregår på Jæren. Alt dette her er i forbindelse med årets spekulum. På Jæren er det tre forskjellige kunstnergrupper som har lagt installasjoner i forbindelse med krigsmonumenter eller ruiner fra krigen. De har da tatt utgangspunkt i disse ruinene og lagt noe mer ut av det. Denne prosessen her har vi fulgt med videokamera, og det ferdige resultatet det skal vi da vise her oppe på galleri BKF under Spekulumfestivalen. Det blir da anledning til å følge disse gruppene, og en kan se på hva de har gjort, og det blir også anledning til å se på hva som skjer under festivalen. Og da har vi da tenkt å direkte sende en del av disse installasjonene opp her på galleriet. Så galleriet kommer til å fungere som en informasjonssentral der folk kan komme innom oss og se hva som foregår på disse tre prosjektene da. I tillegg så kommer det til å være en teatergruppe som skal spille fire forestillinger her, og de kommer til å ta i bruk det rommet sånn som jeg setter det opp, og det bygger på det samme tema som resten av Spekulumfestivalen, nemlig eksil. Så hvis dere har lyst til å få med dere en spennende videofilm, så er det bare å ta turen opp om galleriet her oppe på Nytorget. Yes. Så det ble litt langt også, jeg. Første gang, så... Ja, det kan vi gjøre. Ja. Jeg ser helt enig. Ja, altså. Jeg er med i en gruppe kunstnere som skal være med under årets spekulum. Og vi skal foreta en del videodokumentasjon. Vi skal filme kunstnere som jobber på Jæren. Og det ble litt for kjapt. Dårlig start. Ta det en gang til. Så er det så godt. Altså, snakk meg tomme nå. Kunstner på Jæren. Ja. Jeg er som fire andre kunstnergrupper hyret inn til BKF sitt bidrag til årets Spekulumfestival som skal foregå i mai.
Det er fire kunstnergrupper som arbeider nede på Jæren og lager installasjoner i forbindelse med sånne krigsmonumenter. Det arbeidet de gjør, det har meg og en sette Tor Helge Svensen filmet. Og det ferdige resultatet, det skal vi stille ut her oppe på Galleri BKF. Og det blir da muligheter for oss å se hvordan disse kunstnerne jobber, og frem til det ferdige resultatet. I tillegg så skal vi vise en del, vi skal direkte overføre en del av disse prosjektene, sånn som de er altså under selve festivalen. Og det blir anledning for folk å sitte og se på dette her på stort lerret. Så det er liksom to måter å formidle kunst på. Enten drar du ut der og så ser på selve kunstverket, eller så kan du komme her og se på det elektronisk bearbeidet. Og begge tingene kan vel egentlig være like interessante. Så dette er ganske sånn spennende ting som foregår, og det har aldri blitt gjort før, faktisk. Dette her med direkte overføring av kunst. De har direkte overføring av fotballkamper, men ikke av kunst. Så hvis du har lyst til å få med deg det, så kan du ta en tur opp på BKF på Nytorget fra den 9. til den 16. mai. Thank you.
Hvis arrangementet vårt skal fortsette å vokse i samme takt som vi har gjort på i fjor for i år, så ville vi snart ha overtatt hele spekulet. Så det kommer nok ikke til å skje. En av grunnene til at prosjektet er blitt så fortsatt som det er, det er at Bildende Kunstners Forening Rogaland fyller 60 år i år. Og på grunn av jubileet, så har vi også forsøkt å stå sammen en del arrangementer i løpet av året. Slik at det som egentlig skulle ha vært Bildende Kunstners Forenings vandreutstilling rundt i fylket, er denne gangen blitt en utstilling hvor publikum må vandre ut til våre arrangementer. Vi skal komme tilbake til de enkelte prosjektene og deltakerne i disse. Men vi har Susanne Kristensen her i dag, som er en av de fire som sitter i arbeidsgruppen for vårt prosjekt. Og hun skal si litt om hva prosjektet i seg selv går ut på, ideen og utarbeidelsen av prosjektet. Så jeg vil gi ordet til deg først nå. Vær så god. Takk. Ja, altså jeg skal på vegne av arbeidsgruppen prøve å redegjøre ganske kort for hva Kunstnercenterets arrangement til årets Bibelungfestival går ut på. Som vi alle vet, er temaet for festivalen i år eksil. Arbeidsgruppen har forsøkt å lage et utstillingskonsept som bygger på dette begrep. Vi har slett og rett valgt å legge utstillingene i eksil i forhold til senteret. Vi har på denne måte skapt en situasjon hvor vi her i dag i galleriet befinner oss imellom en masse syntetiske bilder. I konkrete kunstverk eller prosjekter, som vi jo alle kom for å se, de er ikke her, men der. De eksisterer, men på et annet sted, men også her. Prosjektene er kort og godt lagt utenfor sentrum, altså byen, og befinner seg på Jæren. Et prosjekt befinner seg ved Hitlertænderne på Brysand, et annet i et bunkeranlegg på Sirvåg. Et tredje sted, som vi har valgt, er noen skydestillinger ved Nærlandsheimen, og hvor en teatergruppe har fået deres fysiske tilhørssted peget ut. De har også været der. Det kan vi se på videoskærmene. Men de er ikke her, eller de er der ikke nu. For de er jo her i galleriet. På en måde giver disse forflytninger i tid og rum ved hjælp af moderne kommunikationsmidler en ny situation for os. Vi kan jo kalde det et moderne Alice in Wonderland. Og denne leg og manipulation peger på en tilstand, som arbejdsgruppen har valgt at vægtlægge og trække ud ved dette års Bibelum Festival 1992. Tak. Hvorfor tingene som skjer faktisk er vi hadde tenkt at vi skulle presentere hvert enkelt av prosjektene, slik at dere skjønner hvem som hører til hva og hvilke prosjekter som befinner seg om. Og jeg vil starte med Galleri NK, som ligger i tredje etasje her, som viser en utstilling av Svein Ove Kirkholm. Utstillingen heter Kameleon 1-1. Svein Ove Kirkholm er blitt knyttet til prosjektet via juryen i NK. De ønsket å invitere han som separatutstiller her i galleriet. Og de ønsket også å knytte det til dette prosjektet som gikk under spekulum. Og for å si det som det var, så passet Svein Ove Kirkholm inn som hånd i hanske. Svein Ove, hvor er du henne? Der er du. Han er kunsthåndverker, faggruppe tekstil, fra Østfold. Nå var det geografi, Fredrikstad. Ja. Du har hatt en del
arrangementer tidligere som har vært tilknyttet teater og skrive. Og slik jeg kjenner til, så har vi da jobbet i den gaten i et periode. Og vi har veldig lyst til at vi skal si litt grann om hva den utstillingen skal stå for. Jeg har kalt den kanon 1-1, fordi... Ja, jeg kan ikke si akkurat fordi... Men jeg har en undertitel som heter Iakttagerens sted. Og det er fordi... Ja, jeg synes det handler mange ganger om å være iakttager og kanskje ikke ønske å bli sett, men bare være et sted og oppleve en situasjon. Så det er en sånn, liksom, drømmesituasjon med å være kamuflert, som flua på veggen. Men jeg har ikke lyst til å si så mye mer om det, eller se på det. Og det er håndmalte stoffer, jeg begynner med hvite stoffer. Og så har jeg malt tapetene bak. Og så har jeg jobbet sammen med en fotograf som heter Espen Tollefsen, som har tatt bildene for å gi rommet litt menneskelighet, eller sånn. Ja. Ja. Håkan og Kunstnersenter, vi takker deg for innsatsen i dag. Jeg hadde jo egentlig lyst til å fortelle også til publikum at denne utstillingen er en vandreutstilling, så jeg var jo temmelig overrasket når utstillingen kom, for det er en sammenleggbar utstilling. Så jeg fikk jo nesten panikken når du kom med en ytterligere utstilling og så kunne du hele galleriet. Men det fungerte jo veldig bra. Så det er en vandreutstilling vi har nå, og kunne du kanskje fortelle om den skulle etterpå? Men jeg går til, Trondheim nå, står der i sommer, på Nordfjellet Kunstmuseum. Så er det Bergen i høst, og så er det Fredrikstad til senhøst og vinter. Skal tilbake til Gjelland, da. Gratulerer med dagen. Så kommer vi til neste prosjekt, som slett ikke finnes det her. Betafjell. Betafjell ligger ved Silvevåg og er et bunkersanlegg som tyskerne anla under krigen. Det står en del rester igjen etter det, ingen bygninger, men ganger og tunneller inne i fjellet. Og dette er da et av disse prosjektene som dere som skal være med på bussturen skal få se i dag. Den som står for det prosjektet er Maja Spasova. Bulgarsk billedkunstner, nå bosatt og bygget i Essen i Sverige. Jeg har lyst til at du skal komme frem, Maja. Men kan du sette deg inn? Jeg har sånn lys i øynene som ser deg. Dette er Maja, som har reist frem og tilbake mellom Sverige og Norge, og nå endelig er ferdig med prosjektet vi gjør. Og vi skal si litt om det som kommer. Jeg har gjort en installasjon som jeg har kalt for The Cocktail Party. Og installasjonen befinner seg i en bunker en legning på Vetefjell. Der har jeg bygget på rom som er sprengt direkte i berget. Jeg måtte si at det var en av de mest fascinerende og skremmende plattene til arbeidet. Veldig bra, grov natur. Väldigt aggressivt interiör. Jag har arbetat med betong, med vilt och kroppsfärg. Och mina funderingar och idén kring projektet var exilen som existentiell form, eller kanske omvärld. Existensen som en slags exil. Och rent praktiskt, det materiellt, installationen består av 12 stycken betongskovlar, glödlampor, 20 meter vis med elkabel, röd färg. I ena rummet har jag byggt en slags badkar eller kist av betong som är fylld av elektrisk ljus. I andra rummet har jag tre stycken rödfärgade duppfontäner och 12 betongskovlar med elektrisk ljus också. Så ni är välkomna att se det. Ja, jag kan lova er att det ska bli en spännande upplevelse. Nu ska vi få en lopp som vi ska ha. Tack så mycket.
flere medaljer enn du også. Jeg håper at... Ja, så var det neste prosjekt. Litt nærmere byen, men ikke mye. Hitler-tegningene kjenner jo de fleste av oss fordi de ligger veldig godt synlig i landskapet når man kjører ned på Riksvei 44. Det er Marit Ånestad som har stått for prosjektet, men hun har knyttet til seg fire andre deltakere. Det er Eva Kuhn, Arve Ingvaldsen, Ingvild Henmo og Gunnlein Nero. Så alt i ett så er de vel egentlig likeverdige i forhold til prosjektet sitt. Men jeg vil likevel ha deg frem, Marit, fordi at du liksom har vært organisator for dere fem. Marit Ånestad er den eneste av de lokale kunstnerne som har blitt knyttet til prosjektet. Hun er medlem av BKFR, som har alle bokstavene. Og vi vil gjerne høre litt fra deg også om hvordan prosjektet er. Ja. Jeg har skrevet det, for det ble skrevet i bilen hjemme fra Brusa nå, rett før åpningen, etter at vi har vært ute her i morges og testet de siste skruene etter stormen, eller vinden i natta, på vår installasjon som står ute på et stort område ut forbi Hitlertennene. Det begynner ved Hitlertennens område og strekker seg helt ut mot en liten sjø som ligger rett før sanddynene mot havet. Vi som har gjort dette prosjektet, det er egentlig fem billedkunstnere som har jobbet i et fellesskap. Og det har vært veldig spennende for meg å få være med i det fellesskapet og trekke i gang det fellesskapet. Vi har ikke jobbet sammen før som gruppe oss fem, men enkeltvis har kanskje to og to jobbet sammen. Men det som er felles for oss da, det er at alle jobber med situasjonsrelatert kunst på en eller annen måte. Men som sagt, noen av oss hadde aldri møtt hverandre før og jobbet sammen før, så det var et spennende prosjekt også på den måten. Og det samarbeidet har jeg lyst til å si litt om, for det har vært veldig, ja, eksepsjonelt godt, egentlig, og vi har hatt en sånn situasjon der ute blant oss, der ideene på en måte greide å bli et felles eie. Jeg visste til slutt ikke hvem som hadde kommet med den og den ideen, men det fløt rundt i et felles rom, og det utviklet seg mye raskere enn vi som enkeltindivider kunne ha greid å få til på et prosjekt. Så, og det mener vi har vært mulig nettopp for det at vi hele tiden har hatt som utgangspunkt for arbeidet at det skulle bli ett felles prosjekt, men at vi også hele veien har som utgangspunkt har hatt landskapet som er tilstedeværende der ute, og tema eksil, som da har blitt det møtepunktet som vi hele veien har kommet tilbake til og trukket prosjektet videre. Og tema eksil, det har vi brukt da i forhold til landskapet, for å nærmest valgt området i landskapet utifra tema. Vi har hatt fem samlinger siden januar med det bildkunstnere som er bosatt forskjellige steder i landet. Der. Litt om prosjektet. Vi har egentlig valgt å si veldig lite, for det at vi mener at folk må ta turen ut og gå i blant disse installasjonene i terrenget for å se og oppleve hva et sånt et arbeid består i. For vi har skrevet likevel noen veldig få korte stikker på et ark som blir delt ut av de som er med i bussen, og det står også litt i programmet. Men om installasjon så sier vi da at installasjon, det er en kunstsjanger som er frigjort blant annet fra skulptur. Og at formene i en installasjon henviser seg ikke bare til seg selv, men at de oppnår sin styrke og verdi ved å føre en direkte dialog med den situasjonen som de står i. Så omkring tema eksil, så har vi valgt som utgangspunkt en eksiltolkning som er nok så videre. Det eksilet i nærmest i tilværelsen for alle og enhver, det
og uoversiktlige valgsituasjoner ved å forsøke å orientere seg i en vanskelig situasjon. Det landskapet der ute er på en måte et enormt stort landskap som innbyr til en slags forvirring. Og, men også konfrontasjon, uventet møter. Det er stikker som vi har brukt i vårt arbeid. Ellers vil jeg bare oppfordre alle til å komme ut, ta turen ut og ta med høystøvler i tilfelle været fortsetter sånn som det er. Men til slutt så vil vi rette en takk til arrangørene for å ha invitert oss til å kunne gjennomføre dette prosjektet. Vi vil takke Norsk Kulturråd som har støttet oss, og vår kommune som har hatt et godt samarbeid med. Samt Helvikhus, hvor vi fikk lov å stå og arbeide ut våre fysiske elementer, og grunneieren som ga oss tillatelse til å gjøre dette arbeidet. Alle sammen, så får vi se hvem dere er. Jeg vet at alle innvandrere ikke er her, men har reist til Bergen. Så er det noe flere, skal vi ikke det? Så her må vi, så bra. Ja, det er ingen ende på prosjektet. Dere står nå i galleri BKF, som ikke ser helt sånn ut som det pleier til daglig her nede. Dere står nå i en informasjonssentral, samtidig som dere står i noe som om en halv time er en teaterscene. Vi skal ta installasjonen som står her først. Gert Meling, hvor er du? Gjert Meling, han er tilknyttet Stavanger Filmselskap, er aktiv i filmklubben i Stavanger, og er leder av videoavdelingen med Teiko Media. Det er han som, sammen med sin medhjelper, har arbeidet med alt som har med videoinstallasjoner å gjøre, opptak og selve installasjonen her i rommet. Og også direkte over tøyningene står han for. Du slipper ikke unna. Du skal i hvert fall komme frem hit og få en rose som takk for innsatsen. Og Gjert har vært veldig innsats. Det siste som dere da ikke ser i øyeblikket, men som skal foregå med liten stund, det er Teater Arabiato. Vi har Agnar Songe Møller her. Det er Anders. Der er du. Du skal si litt om prosjektet. Er det ikke vi vil presentere skuespillene selv, eller? Hvem som skal? Ja, hva gjør det? For det står jo på gang nå. Ja. Stykket er altså utarbeidet til tekster av Rafael Alberti, spansk eksilforfatter. Vi har Gjertrud Øvland på fiolin under forestillingen. Didrik Ingvaldsen har skrevet musikken til fremføringen. Og så har vi tre skuespillere fra Rogaland Teater som da deltar som skuespillere. Det er Ines Prange, Mette Langfeldt Arnstad og Ingrid Jørgensen. Og disse skal dere da få knytte litt nærmere bekjennskap til senere. De er her ikke nå, men de kommer. Og Anna skal si noen ord om forestillingen. Ja, det var egentlig en idé som oppstod etter fjorårets Spekulumsfestival. Og denne ideen er i ferd med å realiseres. Det var et ønske fra to skuespillere, Mette Langfeldt Arnstad og Ingrid Jørgensen, om å lage en teaterforestilling med utgangspunkt i årets Spekulumsfestivaltema Eksil. Og den er nå i snart i ferd med å se dagens lys. Og med utgangspunkt, som du sa, i Albertos diktantologi, ble teatergruppen Arabiato dannet. Og for gruppen da å møte Rogaland Kunstnersenter, som sier ja,
og tar imot med glede og åpne armer, og lar forestillingen gå inn i senterets konsept, det har vært veldig inspirerende. Og det gjør at et møte mellom flere kunstarter kan finne sted. Et spennende møte i søk etter sannheter. Et møte som vi enda ikke vet hvor ender. Og la oss håpe på øyeblikkets teater. Symbolisk så får du nå en rose i hånden. Og de arme sjelene som sikkert ruller seg veldig nå, de skal på en når de kommer. Det skal være på en. Ja. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaden 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldtbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaden 20. Thank you.
Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Sorsenteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling, Tropehuset i Kvadrat. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 for datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup. Bruktbilutleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss telefon 65 51 76. 65 51 76. Thank you.